Janne, da har jeg spurt kollegaen min om han kan bare gi litt sånn tilbakemelding til deg hvordan han syns det var å være i samtale med deg den første og den andre gangen. Ok. Så da skal vi egentlig bare ta imot det han har å si, og så kan jo du stille spørsmål hvis du ønsker det da. Ellers kan vi bare ta imot det han har opplevd. Det var ganske stor forskjell mellom de to gangene. Første gangen så virket du en sånn trist eller ulykkelig. Bundet og forknytt første gangen. Og jeg fikk ikke noe kontakt med deg. Andre ganger så var det veldig forskjellig. Da virket du glad. Og jeg hadde lyst til å høre mer om ferien din andre gangen. Fordi jeg var helt med i historien til familien på tur til Fredrikstad. Så jeg var litt lei meg for at det ble avsluttet. Jeg måtte gå. Så andre gangen var mye mer levende. Og jeg var veldig mye mer med. Ok. Ok. Takk skal du ha, Petter. Ja. Ok, Anne. Nå har du fått litt sånn tilbakemelding for hvordan det her så ut fra utsiden. Så hva tenker du om det du fikk vite der? Jeg er veldig overrasket at det var så stor forskjell mellom første og andre fortelling da. Ja. At jeg ikke så på han var en sånn avvisning, da var jeg ikke klar over. Nei. Så sa han jo også noe om at du virket litt sånn trist første gangen, og så at du var mer glad, og at han fikk lyst til å høre mer om deg. Hva tenker du om det? Det er jo litt sprøtt at det var mer innlevelse da, når jeg ikke holdt på med de kontrollene mine. Ja. At det var innlevelse, og at han kunne tenkt seg å ha hørt mer, og synes det var en fin historie. Så, mens jeg nesten innbilte meg at det var samme historie da. Mm. Jeg trodde ikke det var så stor. At det kunne generere så stor forskjell. Mm. Jeg tenker det er veldig viktig å få dette utenfra perspektivet på hvordan du fremstod. Så det var det jeg tenkte ville tilføre her ved at kollegaen min kom inn og fortalte hvordan han oppfattet situasjonene. For å gi deg noe mer informasjon om det. Ja, så sa han jo ingenting av det jeg trodde. Nei. Så de tingene du frykta i forkant, det nevnte han ingenting om? Nei. Nei, det var veldig bra. Ja. Fint. Men da tar vi med oss dette i veien videre nå. Og igjen så vil jeg bare berømme deg for at du nå har hoppet ut i dette her, Anne. Det er en tøff jobb, og du har vært kanskje noen av de største frykt. Mm. Å ikke bruke trygghetsadferd samtidig. Det er veldig sterkt gjort av deg, og det er jo nettopp det jeg har ber deg om nå. På sikt er det å prøve dette ut videre også. Så hva tenker du selv nå fremover? Nå fikk vi høre til sist nå hvordan du, Peter, opplevde deg fra utsiden. Men hva tenker du blir viktig for deg nå fremover for teste disse tingene ytterligere? Nei, det viktigste er vel å få slutt på disse og bare innsjå kanskje at det muligens ikke har det så mye for seg som man trodde da. Vi holder på med dette i årevis, og litt tro på det har man jo hatt oppgjørende. Mm.
Men å la det gå litt etter litt, kanskje. Slipper de. Og hvordan skal du få mindre tro på disse katastrofetankene og bruken av disse? Hvordan tenker du at du skal få mer tro på at du ikke trenger de? Blir sikkert nødt til å utsette meg da, for gå i kollokviegruppe og ikke gjøre den, og blir sittende der og prøve å følge med selv om det blir sikkert jævlig ukomfortabelt, men prøve så godt som man kan og ikke ty til disse. Og så blir det kanskje bedre neste gang. Og bare satse på at ikke angsten kommer og tar meg. Jeg tenker det er veldig viktig at du kommer til å ville oppleve angst i disse situasjonene. Men det at du bare lar angsten få lov til å være der, men at du ikke tyr til trygghetsatferden når angsten kommer. At bare angsten får lov til å være der, så gjør du det du har planlagt. Og så vurderer du heller etterpå hva som faktisk skjedde.